Hei alle sammen. Vi har fått spørsmål om hvordan dere kan starte deres eget bord på BBO og spille med fire venner i lag. Jeg skal vise dere hvordan dere gjør det her. Dere går inn på den som heter Casual. Dette er startvinduet når dere logger inn på BBO. Klikk på den som heter Casual. Her får dere mange valg. Dere kan gå til et tilfeldig bord. Dere kan se på et bord hvis dere har noen kjente inne. Det vi skal se på det er å starte et bord. Klikker på den. Så kan dere velge hvilken skåringsform dere ønsker. Ønsker dere inn, sånn som vi spiller i lagkamp, eller ønsker dere matchpoint, sånn som vi spiller til vanlig i klubben. Vi velger her matchpoint. Du kan velge å skrive inn en beskrivelse av bordet. Switch for sameie. Du kan velge om noen skal få lov til å se på. Det har ikke så mye å si. Og du kan velge om dem som ser på kan få lov til å skrive og sjekke til spillere. Det kan vi også la stå på i tilfelle det kommer en nabo inn og ser på. Her kan du skrive inn navnet på dem som skal spille. Hvis du kan beboen ikke til dem som skal sette på bordet deres, så skriver du dem inn og reserverer etter. Vi skriver inn de fire spillere. Nå velger jeg offisielle beste kontoer. Her. Så min egen konto. Nå har jeg reservert alle setene. Du ser at en er blå, det er NDF-kurs, NDF-BBO, den som jeg er logget på med nå. De andre er røde. Det betyr at de ikke er pålogget enda. Sånn at det er lurt å avtale tidspunkt når alle er pålogget, hvis ikke så blir ikke bordet opprettet. Så velg dere hvilken type konkurranse dere skal spille. Skal vi ha litt avslappet spill, eller skal vi spille i den konkurranseorienterte klubben. Så det velger dere ut ifra hvilken modus dere er i dag. Det har ikke så mye å si, egentlig, fordi dere vil spille bare dere fire. Så klikker vi på Start a Table, Relax Game, og så kommer bordet inn. Nå ser dere her i høyre hjørne at jeg får beskjed om at de andre spillere ikke er logget inn. Hvis de hadde vært logget inn, så ville det gått en invitasjon til dem om at det var reservert et sete til dem på ditt bord. Og de kunne klikke ja for å komme hit. Og da ville bordet komme opp med kort, og dere kan gå i gang og spille så mye som dere vil. God fornøyelse!